President, innstillingen er enstemmig. Komiteen synes det er en god idé å få en samlet rettslig forankring for bostøtten. Reglene er opp til i dag ganske spredt og fragmentert, og gjør det vanskelig for brukerne av ordningene å orientere seg. Hittil har hovedhjemmelen vært i Husbanken og i de av Stortinget vedtatte retningslinjer for bostøtte, samt et varierende antall forskrifter. Og så på den materielle siden, innholdssiden, så er det ikke særlig mye nytt. Det er lovfesting av gjeldende rett med et par mindre, men allikevel prinsipielt interessante unntak. Ellers så står vi fast på hovedprinsippene for bostøtte, som Stortinget vedtok så sent som i 17. mars 2009. Det er enighet om formål, virkeområde, krav til bolig, utregning av bostøtte og finansiering og organisering. Og på den mer forvaltningsmessige siden, hvordan man skal behandle personopplysninger. På et punkt så er det riktig, som saksordfører var inne på, at vi fra vår side har uttrykt en viss bekymring for at man nå bare skal basere seg på avtalehjemlet transport av utlagt bostøtte. Det kan påføre kommunene noe mer risiko, men vi har ikke fremmet noe alternativt forslag, fordi vi er villige til å se om dette vil bli et problem i praksis. Men vi vil varsle at vi er oppmerksom på problemstillingen og vil følge utviklingen. Det gjøres et annet grep som er en nyhet, og det er jo at man går over fra en klagebehandling. I dag er det slik at de som får avslått søknad om bostøtte, de kan klage til det regionale husbankkontor. Alternativet når den klageordningen bortfaller, er å la departementet avgjøre det. Grunnleggende sett så er avslag på bostøtte et forvaltningsvedtak som skal behandles etter forvaltningslovens paragraf 28. Jeg tror det er klokt, den ordningen som er foreslått, nemlig at dette ikke legges til departementet, men at det opprettes en uavhengig klagenemnd som får nedslagsfelt for hele landet. Det betyr også at vi sikrer en rimelig enhetlig nasjonal praksis i de sakene som volder tvil. Så også på dette punktet så slutter vi oss til innstillingen. President, jeg kunne latt det blitt med det, men jeg kan ikke motstå fristelsen til, ut fra prinsippet om at djevelen ofte befinner seg i detaljene, og vise til hva departementet skriver på side 6, spalte 2, om begrunnelsen for hvorfor klageorganet ikke, eller klageinstansen ikke skal ligge i departementet. Det står nemlig at man ønsker å findyrke departementenes rolle som politiske sekretariater. Det er jo egentlig en innbydelse til en langt større debatt enn hva denne saken kan danne ramme for. Men jeg vil bare på mitt partis vegne si at vi er meget skeptiske til en fullstendig sammenvevning av politisk synserier og forvaltningsoppgaver, og at departementene etter hvert skal utvikle seg og frata sin egentlig administrative oppgave av fedrelandet og bli politiske sekretariater med vekt på å selge politikk, og ikke med vekt på å utforme gode, objektive regler for god styring av samfunnet. Så det er i hvert fall en debatt vi gleder oss til å komme tilbake til i annen sammenheng. Vi får nøye oss med at det er bred enighet om hovedlinjene for regelfesting av bostøtten fra vår komitéside.